Der opp skal vi nå. Det er sånn litt av skrårenne som går oppover der. Sånn. Vi nærmer oss. Ok, da går jeg. Her er verste plassen. Her bør man ikke dette ned. Det er rimelig bredde her, så det går greit. Den pynten der har vi rundet. Der nede er Strømsnes. Og vakre Rombaksfjorden. Vi følger bare rasrenna oppover her. Det er litt bratt. Vi trenger egentlig å bruke. Støtte oss med armene. Nå skal jeg gå da til venstre opp der. Her er det gått opp. Og nå er jeg kommet på toppen. Hurra! Når man kommer opp på toppen, så er det bare å følge en merking som jeg har laget bortover til regnet vannet. Regnet vannet.